Velkommen til dette webinaret som skal handle om rastløse bein. Rastløse bein høres kanskje uskyldig ut, men dette er en nevrologisk sykdom som rammer så mange som 500 000 nordmenn. Noen er lite plaget, mens andre får livet sine kraftig berørt av denne sykdommen. Og deres pårørende er også kraftig berørt. Mange opplever at de ikke blir tatt på alvor, og at de ikke blir forstått av legeren, og at det er vanskelig å få hjelp for denne sykdommen. I dag så skal vi møte to som har lidelsen rastløse bein. Vi skal møte en pårørende, en fastlege, og sist, men ikke minst, en av landets fremste eksperter på rastløse bein. Dette webinaret det er laget av Hjernerådet og Foreningen Rastløse Bein i fellesskap. Vi er klart å ta imot vår første gjest i dag, og det er Bente Bostrøm. Velkommen, Bente. Tusen takk. Du har altså denne nevrologiske sykdommen rastløse bein. Ja. Når oppdaget du, eller merket du det første gangen? Det merket jeg første gang jeg var 14 år, på ferie hos besteforeldrene mine, og satt i vinduet en hel natt, fordi at beina bare ville ikke være i ro. Nei. Jeg lurte jo selvfølgelig på da hva det var, men det er jo kjent, det er mange i familien min som har det. Så ja, jeg konkluderte ganske kjapt med at det var det. Men du gikk ikke til legen med det her før du var rundt 25 år? Nei, for det var jo liksom bare sånn det var da. Ja. At noen av oss hadde urolig bein, og andre hadde det ikke. Ja. Hvordan opplevde du besøket hos fastlegen da? Jo, det var jo litt snodig. Ja. Fordi han begynte jo bare å le. Og sa det er sikkert bare noe du innbiller deg. Og du må bare slappe av litt mer, eller... Ja, ja, så du fikk, sånn ikke, du fikk ikke noe hjelp? Nei, ikke noe hjelp og ikke noe forståelse for at det var problematisk. Nei. Men når fikk du egentlig hjelp da? Det var når jeg var rundt 40. Jeg ble mamma når jeg ble 40 år. Og det ble jo, det eskalerte jo veldig når jeg gikk gravid. Sov ute på verandaen. Stort sett i 6 måneder. Og jeg hadde lest at det var noen medisiner man kunne ta, men jeg synes det virket litt skummelt å ta medisiner som Parkinson-pasienter tar. Etter graviditeten så hadde jeg jo da, når han var liten og jeg amma, så merket jeg ingenting. Det var helt symptomfri. Men etter jeg sluttet amme, så kom det igjen. Og når jeg skulle da begynne å jobbe, så tenkte jeg, jeg kan ikke jobbe med så lite søvn. Så da tok jeg kontakt med fastlegen min, og vi ble enige om at jeg skulle prøve ut Sifrol da. Ja. På en ganske lav dose. Og det gikk greit en stund. Så begynte jeg å jobbe på sykehuset. Og da kom jeg i kontakt med nevrologer, og kom da i kontakt med en som er spesialisert seg på rastløse bein. Og fikk justert dose. På samme medisin? På samme medisin, ja. Så det gjorde jo tingene mye bedre. Ja, så det hjalp. Det hjalp. Hva er det verste med å ha rastløse bein? Å ikke få nok søvn. Togtur inn til Oslo. Sitte der og går 5 minutter, og så begynner beina å gå. Så, men det er nok mangel på søvn som er det verste. Da. Nå sover jeg mellom i snitt 5 til 6 timer om natta. Men har det noen betydning hva du gjør før du går og legger det? Eller har du testet ut om det er noe som trigger dette her? Trening sent på kvelden er ikke... Det funker dårlig. Ja. Men ellers så er det er ikke noe spesielt som trigger det som jeg kan påvirke i noe særlig grad selv. Det jeg merker er at temperatur har mye å si. Så jeg skal helst ligge og fryse litt. Ja. Det er det beste. Ja.
Hvordan lever du med sykdommen i dag? Helt greit. Men jeg vet jo at det er mange som bruker denne medisinen som opplever en forverring etter hvert, så det ligger jo der. Jeg er redd for at den dagen kommer og at ikke medisinene fungerer mer. Ja. Mm. Men du er i jobb og... Jeg er i full jobb, og så er jeg heldig å ha en jobb som gjør at jeg styrer hverdagene mine selv. Så har jeg en dag hvor jeg er trøtt og kan jobbe på halvmaskin, så gjør jeg det. Ja. Ja. Det er jo nyttig. Ja, ja. Absolutt. Den neste vi skal snakke med heter Nina Amli. Nina er 57 år gammel og har hatt rastløse bein hele livet, og er sterkt plaget. Hvordan har rastløse bein preget barndommen og ungdommen din? Oi, jeg fikk jo rastløse bein lenge før jeg begynte på skolen. På skolen så gikk det ganske greit, men det var leggetid som var verst. Da måtte foreldrene mine massere, og det endte jo ofte med faren min sovna, og jeg sto opp. Sånn at... barndommen var egentlig ganske grei, men det var ungdomstiden og når jeg begynte på skolen. For da var det å sitte stille på skolen, det var prøver, det var tentamener, karakterer, og det var begrenset hvor lenge man fikk lov å gå ut på toalettet. Mm. Så det var et problem. Ja. Fikk ikke noe tilrettelagt? Nei, det var ingen som, på den tiden så var det ingen som pratet om det. Det var ingen som ante hva det var. Hva hjelp har du fått da, med medisiner eller andre ting? Første gang jeg tok kontakt med helsevesenet var 1980. 81-82 tror jeg det var. Da var det helt ukjent. Jeg forklarte at jeg hadde urolige bein og at jeg ikke sov. Og da mente legen at jeg måtte ha en stor dose p-piller, for det hjalp. Ja. Jeg var ikke så gammel da. Det hjalp jo ikke. Og så var jeg hos en ny lege, og han mente jeg hadde noe som heter det motsatte Raynaud-fenomen. Så jeg måtte sitte med beina i isvann. Jeg måtte ta på meg våte sokker som hadde ligget i fryseren. Jeg måtte... Jeg må bare tenke meg litt om. Jeg måtte prøve strøm. Ja. Jeg måtte gå på kosteskaft, to stykker. Ja. For det skulle provosere beina mine. Jeg har prøvd morfin, smertestillende, sovemedisin, parkinsonmedisin, epilepsimedisin. Så nå går jeg på nøyproplaster, som er et parkinsonmedisin. Ja. Men er det noe av det som har hjulpet det? Jeg hadde veldig mye bivirkninger av masse av de tablettene. Og jeg fikk lyrika og morfin samtidig. Og da holdt jeg å gå på en smell. Så nå har jeg sagt nei. Nå går jeg på Nøypro. Mm. Og det holder. Mm. Men jeg er ikke symptomfri. Nei. Langt ifra. Du har fortalt at du nesten ikke søv. Hvordan arter jeg vanlig natt for det? Maks 3 timer søvn. Jeg kan ta i natt. Da gikk jeg vel oppe til 16:30. Gikk og la meg. Sov til 18:30. Det var det. Og så, men ellers så setter jeg mest i stolen og sover. Ja, for der får du kvilt. Ja, for der kan jeg vifte med beina. Ja. Mm. Mm. Hvordan er det å være så trøtt? For det første, jeg er i hvert fall blitt veldig glemsk. Ukonsentrert. Kan ikke holde avtale. Så det er vel det verste. Mm. Så... man går og er sliten hele tiden. Ja. Mm. Det påvirker jo alt. Ja, absolutt. Mm. Både, man kan liksom ikke dra på tur eller noe. Nei. Men er det noen ting som hjelper det? Ja, det er å gå. Ja. Mm. Det er det som hjelper. Det og faktisk kaldt vann. Ja. Mm. Mm. Men jeg slutter å gå ut om natta. Ja. Så jeg gjør ikke det lenger. Nå går jeg inne. Ja. Så, ja. Og det hjelper deg, da får du kvilt etterpå. Ja. Mm-hmm. Men du har jo vært i arbeid, helt til nå. Ja, det er jo utrolig. Ja. Men jeg måtte ta det opp med arbeidsgiver da jeg måtte ha tilrettelegging. Ja. Og da måtte jeg fortelle hva problemet var. Og det var egentlig veldig greit, for hun tok det veldig fint. Men nå fungerer ikke tilrettelegging heller, for jeg sov alt for lite. Ja, mm. Ja. Da stoppet jo hverdagen litt opp. Ja. Mm.
den gjør det. Du skulle jo egentlig utdanne deg til barnevernspedagog, men sånn ble det ikke. Nei, nei, hvorfor ikke det? Var den skolegangen da. Ja. Ja, det ble 3 år på videregående, og så etterpå 3 år på høyskole, og det har jeg ikke sjanse til. Nei. Så jeg tok den lette veien. Tok 1 år utdannelse og ute i jobb. Ja, hva du har jobbet som da? Hjelpepleier. Ja, da, så da har jeg gått. Vært i bevegelse. Ja, så beina har egentlig styrt utdannelsen også. Ja. Ja. Hva kunne ha gjort livet med rastløse bein bedre for det? Hadde jeg visst den kuren, så tror jeg hadde vært rik, og da hadde jeg vel ikke stått her. Så det å gå, rett og slett. Jeg går på medisin, men den har jo masse bivirkninger. Så jeg har sagt stopp nå til all. Jeg går på en type medisin, og det holder. Ja. Ja. For alt har bivirkning. Vi skal nå møte Berit Caroline Egseth. Berit er styreleder i foreningen Rastløse Bein. Hun er også pårørende til sin mann og datter, som begge har rastløse bein. Berit har fått lov til å fortelle om hvordan mannen og datteren opplever sykdommen, fordi de er interessert i at flest mulig folk får kunnskap om rastløse bein. Hvordan er hverdagslivet i din familie med rastløse bein? Hverdagslivet hjemme mot oss er ganske påvirket av sykdommen. Mannen min har hatt sykdommen hele livet, men han fikk ikke diagnosen før for 15 år siden. Han har ikke rastløse bein bare i beina, men han har det også i armene, hodet og overkroppen. Og han har symptomer hele døgnet, hver dag. For dem som ser oss utenifra, så vil de vel si at vi er en helt vanlig familie. Men på grunn av RLS-en så kan ikke mannen min delt på helt hverdaglige ting, som det å ta en biltur, ta en flytur, sosiale sammenkomster, middager, teaterforestillinger, begravelser. Altså alt det som andre familier tar som gitt, da. Det er vanskelig for oss å gjennomføre som en familie. Ved siden av det så har han jo blitt ufør på grunn av sykdommen. Og det preger også familien både økonomisk og mer til. Datteren din da, Berit? Jo, datteren min, hun var 10 år da hun fikk diagnosen. Da hadde vi allerede skjønt i mange år at hun hadde diagnosen. I dag er hun 17, så vi har hatt det i mange år. Hun har også RLS i armene sine. Så største problemet i forhold til henne har jo vært det at hun ikke får sove om kvelden. Så vi har jo massert benene hennes hver dag, gjerne opp til 2-2,5 timer hver kveld, før hun har da til slutt somnet. Og da er jo ønske og håpet at hun skal sove resten av natta, men av og til så har hun våknet igjen, og da har vi begynt på med massasje igjen, og hvis det da ikke fungerer, så har vi vært ute og gått, selv om det er midt på natta. Det her høres ut som det går utover ditt liv også, altså som pårørende da, hvordan påvirker det det? Kan det være i arbeid for eksempel? Jeg er ikke i arbeid lenger. Jeg har jo hatt egne utfordringer, men mine utfordringer sammen med familiens sine utfordringer, det ble litt for mye. Så dessverre så gikk jeg i jobb akkurat nå. Nå er jeg pårørende. Og det er jo også en ganske krevende jobb. Og så er det ganske ulik da, om jeg er pårørende til mannen min eller datteren min, for de har jo ulike behov og interesser. En annen ting som også må nevnes er jo at de begge to har en tilleggsdiagnose som veldig mange med RLS har. Den heter for PLMS. Det er 80% av de med RLS som har denne diagnosen ved siden av. Og det vil si at de har ufrivillige beinbevegelser mens de søv. Og det igjen gjør jo at selv om de søv om natta, så kommer de ikke inn i dyp søvn. Og dermed så er de heller ikke uthvilt dagen etter. Og det blir slitsomt i lengden. Det blir slitsomt i lengden, ja. Hvor kjent er det egentlig at barn kan få rastløse bein? Ja, det er ikke kjent. Nei. Jeg snakker jo av egen erfaring, da. Og møter vi har hatt både med helsevesenet, skole, spespeder, PPT-tjenesten, alt dette, så har de blitt overrasket og ikke visst hvilken sykdom det er.
Vi hadde to spesialister på St. Olav før vi fikk en spesialist som kunne sykdommen. Jeg synes det er litt alarmerende, for forskning viser jo at 2% av alle barn har diagnosen. Og med tanke på at de da ikke får diagnosen, så er det ganske mange barn som kan komme i en veldig uheldig situasjon. De har, får kanskje konsentrasjonsproblemer, som igjen da gjør at de får utfordringer på skolen. Vi vet at veldig mange av de som blir udiagnostisert, det blir kanskje også feildiagnostisert, og da får de enten beskjed om at de har voksesmerter, eller de får ADHD-diagnose. Ja, jeg vet jo at du er opptatt av dette med barn og rastløse bein i foreninger rastløse bein som du leder. Mm. Hva gjør du konkret der? Ja, hva gjør vi konkret der? Vi prøver jo da. Altså, konkret så jobber vi jo for alle med rastløse bein. At kunnskapen skal nå ut slik at de får en god og rett behandling og at sykdommen skal bli kjent. Når det gjelder barn, så som jeg sa i sted, så er jo veldig mange udiagnostisert, og det gjør jo også at henvendelsen til oss blir færre. Så det har kanskje ikke vært så veldig prioritert, men i fjor sommer så lanserte vi en ny hjemmeside, og den har veldig fokus på barn og RLS. Masse gode råd, mye informasjon. Utover det så har vi prøvd å sette et ansikt på sykdommen ved at vi har vært i media. Vi har presentert et ansikt i media, et barn, for å belyse sykdommen. Vi har også i disse dager planlegger vi et webinar som går på rastløse ben og barn. Så vi gjør noe. Vi jobber også nå bevisst for at vi skal prøve å finne måter å nå ut til de som naturlig kommer i kontakt med barn. Da tenker jeg både på helsesykepleiere, skole, PPT, ja, spespeder. Ja, det er en stor gruppe som trenger å få vite mer om dette. Ja, det skjønner jeg. Hva kan du si noe om hva ønsker du har når det gjelder rastløse bein og din pasientgruppa? Ja, jeg ønsker jo absolutt mer forskning. Det trengs. Og så ønsker vi jo selvfølgelig at legene skal ta sykdommen kanskje mer på alvor. Dette gjelder jo selvfølgelig ikke alle. Men det er veldig mange som opplever å ikke bli tatt på alvor. Opplever kanskje at ikke legen har forståelse av sykdomsbildet. Det er en del feilbehandlinger ute og går, som gjør at sykdommen forverres. Det har skjedd til min mann, blant annet. Det er derfor han har det i hele kroppen sin. Så jeg ønsker mye. Jeg ønsker at det skal mer inn i legestudier. Allmennlegene må få mye mer kunnskap. De er jo første instanser du kommer til. Og så ønsker jeg jo selvfølgelig at samfunnet generelt skal få mye, mye, mye mer kunnskap. For akkurat nå så synes jeg det at den pasientgruppa her, som er ganske stor, kanskje en 500 000 nordmenn, de skal få slippe det at andre, når de hører diagnosen, eller hører navnet rastløse ben, så trekker de på smilebåndet. Og det er kjempeuheldig, for selv om RLS ikke er en sykdom som du dør av, så er det å ha kroniske søvnproblemer, som den ofte gir, ganske alvorlig. Vi har mange som kan bli deprimert, få angst, selvmordstanker og selvmord. Og det gjør faktisk at den diagnosen her, den er ganske alvorlig. Selv om en bare har et navn, rastløse bein. Tusen takk skal du ha, Berit. Takk for at du er så engasjert og for at du deler av dine erfaringer. Tusen takk for at jeg fikk komme, og tusen takk for at Hjernerådet har tatt tak i dette her. Det betyr mye for oss. Fastlegen er alltid den som møter pasienten først. I dag har vi fått med oss fastlege Lars Tombre. Han jobber på et legesenter i Ski. Og han har pasienter med rastløse bein. Velkommen til deg. Du har pasienter som har rastløse bein. Hva legger du vekt på når du snakker med de pasientene for første gang? For første gang, det viktigste er å prøve å forstå hvem de er, og hvordan sykdommen påvirker dem.
De fleste har jo sine ganske tydelige historier når det gjelder først og fremst søvn er jo det mange tar opp. Men altså, alvorligheten av dette her sånn vil jo påvirke hvordan de fungerer gjennom dagen. Så det å få et helhetsoverblikk og hvordan pasienten har det, er vel det aller viktigste. Og det påvirker jo også pasienten, ikke bare seg selv, men også familien, altså de rundt. Og det er jo vanskelig å leve med en som for eksempel har vanskelig med å sove på om natten. Og da fungerer dårligere på dagen, og kan endre humør, og kan bli fortvilet over at det ikke finnes noen behandling for dette her. Så prøver jeg da på lik linje med andre pasientgrupper da, så vrede på når det startet, om ja, hvordan det har utviklet seg, har det blitt gradvis verre, det kan man tenke litt på om dette her har noe å si for om man, om hva slags behandling man skal gi. Og ja, for eksempel om det er noen ting som man tror kan være medvirkende på dette her da, medisin eller medisinsk tilstand, eventuelt om dette er noe som bare har kommet av seg selv. Så det er jo noe som man tar stilling til da, i løpet av for første gangen. Ja. Men kan det være lett å forveksle den sykdommen her med andre sykdommer? Ja, det kan vel kanskje det. Det sies at denne her er en veldig vanlig tilstand, altså at sånn dere også går ut med, at det er rundt 5-10% som vil ha dette en gang i løpet av livet. Og det blir jo veldig stor mengde pasienter som har det, og det er et fåtall av disse som kommer til kontoret, og derfor kan det kanskje være lett å tenke at hvis for eksempel en pasient har en annen sykdom, da, så kan at dette her kan være et ledd i den sykdommen de har, og at man ikke da, tar identifiserer det som en nytilkommen tilstand. Kanskje det som er vanligst å tenke på er vel polyneuropati, som er en annen type nervesykdom, der man får en nedsatt funksjon av nervene, enten de sensoriske, altså de som går på berøring, altså varme og kulde og smerte slik, eller de motoriske. Og de gir også vanligvis da utslag på samme måte som rastløse ben, altså i føttene, men kanskje også litt i hendene, som også rastløse ben kan gi da. Så det er vanlig. Så jeg ser også at oppslagsverket nevner andre ting, da, som fibromyalgi og sånn, men det vil jeg si kanskje er litt mer uvanlig. Ja. Men hva slags hjelp kan du tilby mennesker med rastløse bein da? Ja, jeg kan ikke påstå at jeg kan kurere det i alle fall. Så det vil jeg nok ikke si. Men man må jo kunne høre på dem, altså, og gi en forståelse av at vi skjønner hva problemet beror i, og at det, og hvordan det påvirker dem. I tillegg så finnes det jo behandlinger for dette her sånn, som virker bra for noen og mindre bra for andre. Og dette her sånn er jo en gruppe pasienter som i veldig stor grad blir behandlet hos fastleger. Du ser jo det også igjen på grunn av denne mengden av pasienter det er, så er jo ikke dette her noe som spesialisthelsetjenesten er i stand til å ta seg av, og det skal de jo heller ikke gjøre. Men noen, de som er verst plaget, de må jo til spesialisthelsetjenesten og få hjelp med ting som ikke vi nødvendigvis kan bidra med. Noen spesialisert medisinsk behandling. I tillegg så er jo noen av de som er mye plaget vil ha behov for sykemelding, eventuelt også andre trygdeytelser. Ja, så det er vel egentlig kanskje det første jeg kommer på da. Pluss ja, kanskje også gi dem en forståelse av hva dette er som er, og hva man eventuelt kan forvente, hvordan dette vil utvikle seg. Mm. Ja, for det, flere vi har vært i kontakt med har jo hatt litt problematiske opplevelser med fastlegen, det at den kanskje ikke blir trudd, da, eller at den ikke den blir forstått, på en måte. Og hvorfor tror du at enkelte kan oppleve det? Det er litt vanskelig å si, da. Jeg synes det er litt vanskelig å svare på akkurat det, for nå vet jo ikke jeg hvordan dette har blitt fremlagt i de situasjonene dette gjelder. Og som jeg sa i sted, så tenker jeg også at dette er sånn vanskelig å oppdage hvis det er en pasient med mye annen sykdom, som da kommer med et symptom som de opplever som nyoppstått, men som man som lege kanskje kan tenke at beror i noe helt annet. Så jeg må jo si, jeg liker ikke å snakke stygt om kolleger og sånt, så det synes jeg er litt vanskelig å svare på, så det er nok litt situasjonsavhengig. Ja,
dessverre. Ja. Kan det være at det handler om kunnskap da? At kunnskap om rastløse ben skulle ha vært? Ja, det kan jo hende det, men uten å bli alt for ovenfra ned, så kan det jo også hende andre veien. At det kan jo kanskje hende en gang iblant at pasienten er sikker på en diagnose, men så kanskje ikke den er riktig. Det er en mulighet da, men jeg mener jo oppriktig at alle skal møtes med forståelse, og at man skal prøve å gå inn i problemstillingen og gi råd basert på sin egen kunnskap, men også se problemet fra den som har det. Så det er jo en tosidesak dette. Mm. Men tenker du at det er noe som kan gjøres for at fastlegene skal få mer kunnskap om rastløse bein? Det er det helt sikkert. Gud og hvermann vil ha tak i fastlegene for å få dem til å lære mer om alt mulig. Så det er akkurat det. Her er det muligheter, tror jeg. Men jeg vet ikke helt. Dette er sånn. Informasjonskampanjer er jo ting som når frem. Vi følger jo med på ulike fora, medier og slikt. Oppslag i Dagens Medisin og lignende, det er jo helt klart ting som blir lagt merke til da. Så jeg tror at det veldig små drypp er det som kanskje kan hjelpe da. Det er også, jeg ser vel ikke helt for meg at det kommer til å bli en sånn stor nasjonal kampanje for å vekke kunnskap og interesse om dette her sånn, men små biter over tid tror jeg kan hjelpe. Men veldig fint at du tok deg tid og kom hit og delte av din kunnskap med oss i dag i hvert fall. Ja, så jeg vet ikke helt hvor mye kunnskap jeg kan bidra med, men interesse for fagfeltet da er jeg nå i alle fall. Ja, veldig fint. Tusen takk skal du ha. Den siste gjesten vår i dag, det er Einar Skinge. Einar er nevrolog og en av landets fremste eksperter innen rastløse bein. Han jobber på Sandvika Nevrosenter, og en del pasienter med vanskelige plager knyttet til rastløse bein kommer til han. Velkommen hit også, Einar. Det var en spesiell hendelse som gjorde at du ble opptatt av denne pasientgruppa. Kan du fortelle litt om det? Altså, jeg har vært nevrolog i ganske mange år, og vi lærte lite om rastløse bein på studiet, og jeg hadde så lite rastløse bein i privatpraksisen som jeg holdt på med siden 1999. Men i 2004 så var det et medisinalfirma som ville prøve ut en ny dopaminmedikament, en ny dopaminmedisin mot rastløse bein, og den studien ble vi med på, og da averterte vi etter pasienter med rastløse bein i avisen, og vi ble fullstendig nedringt av pasienter som hadde rastløse bein. Da først forsto vi omfanget av det. Det var telefonstorm, og vi fikk haugevis av pasienter til denne studien. Sånn at da ble vi klare over at dette her er et stort helseproblem faktisk, et folkehelseproblem, som fortjente oppmerksomhet. Ja. Rastløse bein, det er også en nevrologisk lidelse, og den sitter i hjernen. Men hva sykdom er det her egentlig? Altså, det er en kronisk tilstand som ofte begynner i ungdommen, og så forsterker seg vanligvis i løpet av årene, mest uttalt hos eldre. Det karakteriserte jo at man har uimotståelig bevegelsestrang av beina, noen ganger spreder seg til armene, og nesten alltid ledsaget av ubehagelige følelser, mauring, kribling, smerter, gjerne smerter hos de eldre. Symptomene de kommer når man er i ro, og det vil si at de kommer gjerne på ettermiddagen og kvelden, og det kommer situasjoner hvor man har behov for å hvile seg og slappe av etter en arbeidsdag eller en dag på skole under utdanning. Og de forstyrrer nattesøvnen hos veldig mange, kanskje 80%, og lindrer seg av bevegelse for all del. Så disse pasientene får de ut på ettermiddagen og kvelden, og så må de opp og gå. Og gå frem og tilbake mens de ser på Dagsrevyen, for eksempel. Så det er en forferdelig situasjon. Ja. Men vet vi noe om hvorfor, altså årsaken til det her? Ja, det har impulser. Det kommer alltid impulser fra beina opp til hjernen, og kanskje er det nedsatt hemning av disse impulsene som gjør at man får den mauringen fra beina. Men ja, du nevnte litt at det kunne være noe arvelig. Er det? Det er en veldig arvelig komponent, og det er gjort masse sånne kromosom- og genetiske undersøkelser som har funnet der hvor genene sitter. Forskjellige genene sitter. Men man kan i grove trekk si at det er 40-60% arvelighet. Det vil si det er en betydelig risiko for at barn og etterkommere av en med rastløse bein arver det. Men er det? Er det noen andre risikoer? Altså, hvem er risikogruppa?
Det er jo selvfølgelig hvis man er arvelig disponert, og hvis man har litt for lite jern i blodet, det kan disponere for det. Og så er det situasjoner, hvis man er gravid, så er det en økt risiko der, nyresvikt, økt risiko. Og så kan enkelte medikamenter utløse rastløse bein, det er viktig. Ja. Men er det noe en kan gjøre selv for å forebygge rastløse bein? Dessverre er det nok egentlig ikke det, for å forhindre at man i hele tatt utvikler det, men hvis man først har fått det, så er det en del tiltak man kan gjøre. Ja, som? For det første så må man avklare om man trenger behandling. Noen har det helt greit med det, men hvis man har det i lett grad, så kan man sjekke jerninnholdet i blodet, sjekke noe som heter ferritin, som er den beste markøren for jern i blodet. Og hvis det ligger i lavere del av normalområdet, så kan man få behandling med jerntabletter, og det hjelper ganske mange, blant annet spesielt barn. Ja. Og ellers er det sånne generelle søvnhygieniske tiltak som man kan gjøre for å bedre søvnen. Ja. Det gjelder alle som har dårlig søvn. Ja. Mm. Men kan det helbredes eller bli borte? For det første så viser det seg at hvis man først har fått det, så er det sannsynlig at det vil vedvare, men antageligvis så opphører det hos en del allikevel, slik at det kan gå spontant over. Men det er jo da medikamentelle tiltak for de som er mest alvorlig rammet som er aktuelt. Jern og medikamentelle tiltak, og der har vi forskjellige typer medisiner. Det finnes leger som sier at de kan operere vekk rastløse bein. Stemmer det? Ja, det synes jeg er ganske oppsiktsvekkende. Det er helt feil. Det jeg snakker om kirurgisk behandling av åreknuter. Åreknuter er noe helt annet enn rastløse bein, og må ikke forveksles med rastløse bein. Åreknuter har et annet symptombilde, og det er ikke vanskelig å skille de to tingene fra hverandre. Og jeg synes det er veldig betenkelig at man forespeiler pasienter med rastløse beinoperasjon, for det vil ikke hjelpe for rastløse bein, det vil hjelpe for åreknuter. Selvfølgelig kan det være noen som har begge deler, for det er vanlig tilstand i begge deler. Ja. Men hva skal man gjøre hvis man lurer på om man har rastløse bein? Ja, da kan man jo i vår moderne tid gå på nettet og sjekke diagnosekriteriene, se om man oppfyller de diagnosekriteriene. Det er faktisk ikke noe vanskelig diagnose å stille. Og hvis man er plaget, så synes jeg man skal gå til legene for å få fastslått diagnosen, og så kan man i samråd med legen bli enige om hvilke tiltak man skal sette i gang. Først er ikke dette med jern, men hvis ikke det hjelper og plagene går på livskvaliteten løs, så er det aktuelt at fastlegen setter i gang med medisinsk behandling. Mm. Med de fordeler og de ulemper og risiko det medfører. Mm. Men du er jo spesialist på området og jobber på Sandvika Nefrosenter. Når tar folk kontakt med dere? Nei, altså, vi har to avdelinger. Den offentlige avdelingen, den får henvist pasienter fra fastleger. Der må man ha henvisning, men den private avdelingen som har kort ventetid, der kan man selv ta kontakt og bestille time. Trenger ikke henvisning, eller man kan bli henvist av fastlegen. Mm. Og der, det koster selvfølgelig noe mer, men der har man god kapasitet. Ja. Tusen takk skal du ha for at du har delt dine erfaringer om rastløse bein med oss. Jo. Takk i like måte. Takk for å bli invitert. Du har nå sett et webinar om den nevrologiske lidelsen rastløse bein. Webinaret er laget av Hjernerådet og Foreningen.